efter att man sagt till mig om det som kallas kärlek. Finns det då något nytt som är min egen variant? Jag tycker inte om dig, håller inte av dig, men jag känner väldigt sympati. Husa sa till sin vän, där är vår och kom igen. Älsk man och i vårens tid, jävlar dig. Åh, var det en kjempekul låt här, jenter? Ja, den står 100 år gammel liksom. Og tonedøv, skrudna. Skrur den opp, ja, baby. Vår chauffør, skråstek assistent finger. Har vi gitt en lov til det? Superman. Helt for seg selv. Men hei, gjett hva? Å ta med seg en venn kan bringe hel. Jeg lurer på hva hun mener med det. For selv en superhelt som får hva trenger hjelp, så alt er bra. Det er de, de er gigantiske tomater. De blir full av frø og saft, og det er veldig ydmykende. Og det kan også brukes på teatret. Vi er på høyde med Tony Award. Katarina, jeg så deg ikke. Har du vært på Les Mis, eller? Ja, det gikk kjempebra. Åja! Jeg fikk den lange linja, vet du. Jeg bare, turning through the years! Ja, men da fikk du jo vist deg skikkelig. Ja. Se ned, se bare ned, du er en slave nå. Se ned på blikket ned, du klarer det du klarer. På hver muskelfiber skriker, og beina dine sviker. Her finnes det ingen plass for den som er så dum. Vi tar det fra Kristel sin scene, strikkepinne eller ei. Ok. Nå er jeg plikken din. En strikkepinne eller ei. Jeg er da menneske, jeg også. Nei, nei, nei. Jeg vil ha mer østkant, mer østnorsk, liksom. Og så må du tenke aksjon. Jeg ser ikke aksjonen din her. Aksjon må alltid ha bak i hendt. Ja. Ok, bare fortsatt. Ta, prøv en gang. Østkant. Ja. Strekkepinne eller ei. Jeg er da menneske, jeg også.